Verdenscuplaget kommet hjem etter 14 dager på tur. Det godt med litt hvile og kanskje allermest vanlig trening. Nå må kroppen bygges litt opp igjen etter sykdom og konkurranser I et kjør. Hva skal bli til deg, Anders? Ja, på trening, vet du. Deilig å røre seg litt igjen. Eller egentlig så var det veldig vondt å røre seg I dag. Skal vi se. 23. desember, da trente jeg sist. Trente sånn ordentlig da. Jeg har jo rørt meg for så vidt. Jeg har ikke sittet stille siden 23. desember, kanskje, men første dag at jeg liksom løfter litt vekter og prøver å guffe på litt igjen. Kroppen egentlig litt på tur nedover, forfaller litt sånn fysisk og sånn, og jeg trenger å ta igjen litt. Det blir også veldig godt å kunne få noen treningsøkter som mer enn to offisielle treninger og en kvalik. Og få litt mer lengde på det, og kanskje få større stabilitet over flere hopp. Og ha det bra I hoppbakken, uten at noen maser. Tom underholdning mellom slagene. For Johan Remen Evensen har sesongen vært et eventyr, og nå blir det deilig med litt hvile og trening. Ja, det har vært virkelig et eventyr nå de siste ukene. Ja, så sitt topp 20 I World Cup hele alle renner unntatt et som ikke kvala, så jeg synes det har vært stabilt bra. Vært litt syk nå de siste uka, så da det godt å få komme hjem og spare litt energi og ja, få slappe litt. Nå blir det en uke med trening for flere av gutta, og så det turen over dammen. Så det Vancouver. Det blir min første tur over dammen, så det gleder jeg meg veldig til. Ordnet med nytt pass. Så. Men å se hopprennet fra Sakopane på TV, det uaktuelt. Jeg tror ikke jeg skal sitte og se hoppinga på TV. Hvorfor ikke? For da kommer jeg nok til å angre hvert.